Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger er det grått og trist og regn. Midt på dagen i dag så kommer det en liten solpause før det begynner å regne igjen til kvelden. Da kan temperaturen komme opp i en 15 grader, og hvis vi er heldige skal det være i morgen også. Faktisk ganske mye sol, men gleden blir ikke lang, for se på tirsdag hva som skjer da. Det er ikke noe hyggelig syn for Stavanger. Ha en riktig god dag hvis du klarer å få til det i solpausen. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap! Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobber under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut uten å vite det.